Ja, da er vi klar igjen med enda en unboxing. Denne gangen blir det blir litt unboxing, men mye av det er allerede åpnet. Jeg har vært på ferie til hovedsakelig London og Edinburgh ble det shopping. For der har de jo HMV og FOP og butikker med fysisk film. Så da ble det å pelle med seg noe hjem. Så da kan vi jo ta en kikk da, på hva jeg har fått i post og i butikk i det siste. Vi begynner med et format som ikke er så ofte jeg tar opp her, og den er også åpnet fra før, for jeg var så giddy når jeg fikk den. Den her har jeg gledet meg til å få tak i. Alle som kjenner meg vet jeg er litt opptatt av filmer med Gene Simmons i. Trick or Treat, soundtracket på kassett. Nå har jeg fra før vinylen og CD-en, og endelig så er kassetten i boks. Vi har jo laget en episode om den filmen på Attack of the Killer Cast, så dere som følger med vet hvor godt jeg liker den. Falt vel ikke like godt i smak for de to andre, men hva vet vel dem? Dette er vel noe jeg kjøpt via Facebook, vil jeg tro. Så da spretter vi den. For her er det vel litt forskjellige ting her, tror jeg. Ja. Jay and Silent Bob. Reboot. Jeg så vel aldri den forrige Jay and Silent Bob-filmen, eller gjorde jeg det? Men her er i hvert fall lærer vel en ny en da. Og nå kommer jo Clerks 3 også, så det blir jo enda mer Jay og Silent Bob. Jeg synes jo den første var, eller disse figurene er morsomme, så jeg har litt trua på den der. Så DVD faktisk, Roald Dahls Danny and the Champion of the World. Ja, det her er jo ikke akkurat Killercast-materiale da, men jeg ser mye rart, jeg er interessert i mye rart, så da plukker jeg opp mye rart. That's what she said! Fra dere som husker det glade 80-tallet, og opp på 90-tallet også vel, Kerrang! Magazine var sammen med Metal Hammer heavy metal-bibler på den tida, hvor du kunne lese om favorittbandene dine. Og grunnen til at jeg plukket opp den her er ikke Yngwie Malmsteen på coveret, men Stryper, et av mine favorittband. Så da får vi legge den samlingen også. Tar en pakke til, vi tenker jeg. Størrelsesmessig så må det vel nesten være vinyl da. Her har vi rett og slett Trans-Siberian Orchestra på vinyl. Igjen, dere som kjenner meg litt vet jo at Savatage er et av favorittbandene mine. Det her er en slags forlengelse eller en avart av Savatage. De spiller rett og slett heavy metal julemusikk og er absurd populær i USA. Har show hver juletid da, og har en West Coast Ensemble og en East Coast Ensemble, og trekker fulle hus i månedsvis med showet sitt. Et grandiost show med heavy metal julemusikk, og det er altså folka bak Savatage som også startet det her. Så den har jeg vært på jakt etter på vinyl lenge. Så da kan vi krysse den av want-lista. Så tenker jeg vi tar litt shopping-ting jeg da. Hovedsakelig HMV London, men også HMV i Edinburgh, og en er det CEX den heter? Sånn bruktsjappe i Edinburgh. Before Mad Max There Was Stone. Dette er vel en Osploitation-film som 88 har gitt ut, er det vel? Ja, 88 Films. Som jeg har hatt lyst til å se i mange år, men aldri fått plukket opp, så når vi fant den der til en grei penge, ja, dere ser jo prislappen så på henne, så ble den med hjem. Stone, og her er en jeg faktisk har sett på VHS, som egentlig ikke er noe særlig bra, men Zone Troopers er også gitt ut av 88, og jeg tror kanskje det kan gjøre seg å se den i en bra print, altså for den VHS-en jeg så var begredelige greier.
En skikkelig utgivelse med hardbox og greier rundt. Og det her var vel den som jeg plukket opp på 6, ja. Altså CEX, ikke SEX. CEX. Jackie Chan, Half a Loaf of Kung Fu. Så da er det nok en Jackie Chan-film i samlinga. Så er det kule Premium Collection, som de gir ut i England. Denne her er Village of the Damned. Er vel mye av det samme som Warner Archives, men det er engelske utgivelser da. Så ja, det er nummer 100. Ja, nei, jeg samler ikke alle i den serien her. Men Village of the Damned har jeg alltid lyst til å se, så da tok vi med oss den til en god pris, som du ser. Så var det 101 Films. Er det noen som kjenner igjen noen på coveret her? Et par karer der i hvert fall, som er... En av dem har gjort det ganske greit i etterkant også. Her er altså Lords of the Flatbush. Tidlig Sylvester Stallone-sak, som jeg ikke har sett før, og som det var fort gjort å plukke med seg når han lå tilgjengelig der. Så er det mer i den Premium Collection-greia. Her er filmen Death Trap. Den her mener jeg så på Filmnett eller TV 1000 for snørre 40 år siden. Og likte den vel egentlig ikke noe særlig den gangen, men jeg ble litt nysgjerrig på scenen igjen. Det er jo et stjernegalleri her med Michael Caine og Christopher Reeve blant annet. Så en litt sånn thrilleraktig sak mener jeg husker det var. Så får vi sjekke hvordan den er nå da. Kanskje han har vokst på meg. Så er det en Arrow-utgave av Mario Bavas Sjokk. Den er vel ganske ny nå, tror jeg. Den har kommet veldig nylig. Så den nå var jo fort gjort da å bare dra med seg. Mario Bava er jo en fantastisk regissør, så alt han har tatt på prøver jeg å få med meg. Så er det 101 Films. De har jo et samarbeid med AGFA i USA, som vel er Vinegar Syndrome, som har et finger med i spill her, uansett. 101 Films og AGFA sin God Monsters, hva står for noe? God Monster of Indian Flats. Det her er vel noe hjemmelava cheesy greier. Jeg mener det er laget noen sånne riff tracks eller et eller annet sånt nå, den her, og det er, ja. Du ser jo selv, det ser jo helt bonkers ut. Det er kanskje ikke så lett å se på baksiden, men det er noen monster der, og det er noe cowboy, jeg vet da, pokker det. Ser helt fantastisk ut. Følger med en bonusmovie, står det også. Legend of Bigfoot fra 75. Den gleder jeg meg til å se. Så ble det også et par fra Shameless, og de her er ferdig sensurert på coveret, så det er jo bra. The Case of the Bloody Iris med Edwidge Fenech, eller hvordan du sier det. Fantastisk skuespiller. Det her er sikkert noe slags giallo eller noe sånt, tenker jeg. Italiensk moro. Den ble med. Og sist, men ikke minst, en oppgradering av Della Morte, Della More, eller The Cemetery Man. Ferdig sensurert den nå. Den har jeg jo faktisk på DVD fra Shameless, men Blu-ray er noe bedre da. Og så er det nok en pakke. Så da kan vi se hva den skjuler. Det her er vel fra Amazon, ja, den var jo faktisk litt bit opp på den pakka, det var jo kjipt, men sånn er det. Popeye. Jeg følger en podcast som heter 80s All Over, som tar for seg alle filmene sluppet i 80-tallet. De kommer vel aldri lenger enn til 85 eller 86 dessverre, men de tar for seg alle kinopremierer en måned av gangen. Og når de prater om Popeye, så de skrøt så uhemmet, så hadde jeg så lyst til å se den. Så jeg plukket opp den, for den går jo for å være en stinker egentlig. Så... Men da får jeg sjekke selv da. Sergio Martinos American Rickshaw har jeg vel ingen peiling på hva slags film er eller noen ting, men Sergio Martino er vel mest kjent for westerns, er det ikke det? Litt cheesy italiensk Hollywood wannabe.
American Rickshaw. Og så endelig på Blu-ray Radio Flyer. Er vel Richard Donner som står bak, ja. Fantastisk undervurdert film. Nesten ingen som prater om den, og jeg elsker den. Jeg har den vel på laserdisk fra før, men nå endelig er den kommet ut på Blu-ray. Så den måtte vi ha. Så plukket jeg opp en annen film som jeg også så på Filmnett i sin tid. Moving Violations. En sånn, ja, i stedet for Police Academy, så er det sånn Driving Academy-greier. Kjøreskolehumor. Mener du, det var ganske gøy. Så da tok vi med den fra Kino Lorber. Da begynner det å nærme seg slutten her, men vi har et par ting til som jeg plukket opp. Hadde egentlig bestemt meg for at jeg ikke skulle ta med meg noe vinyl når jeg var utenlands, for det er så helsike å dra med seg i kofferten. Men jeg kom over en veldig liten platesjappe i en fantastisk gate i Edinburgh med masse andre kule butikker. Og fant disse to her, så ble det likevel med seg litt vinyl igjen da. Ghosts of Mars, John Carpenter. Ja, litt glede der i shrink-wrappen. En sånn Black Friday-utgivelse. Har de gitt ut egne ting til Black Friday også? Ja, Record Store Day, ja. Black Friday. Men uansett, Ghost of Mars, Carpenter. Prøver å få tak i det meste av Carpenter på vinyl. Og sist, men ikke minst, The Fog. Fantastisk soundtrack. Og der er noe sånn expanded edition på, ja, hvit og grønn vinyl, tror jeg. Dobbelalbum. Så litt mer Carpenter der, altså. Så det var det. Da har jeg vist fram hva jeg har plukket opp i det siste. Lik videoen, og abonner gjerne. Følg oss selvfølgelig på Facebook, og hør på podcasten. Så ses vi vel snart igjen. Shalabais.